Nå har vi vedtektsfestet, det samme som NOPEF for så vidt hadde vedtektsfestet i alle år, at vi ikke skal kunne bevilge penger til politiske parti, våre styreorgan kan ikke det. Vi har nettopp hatt en meningsmåling blant medlemmene våre, og det er kun 8% av medlemmene våre som synes det er riktig å gi penger til politiske parti. Så det er 8%, da går det på alle typer mennesker som ikke har lyst til det. Vi er en interesseorganisasjon. Jeg er veldig opptatt av å ha en sterk organisasjon som får med flest mulig medlemmer, og jeg har lyst til å ha med medlemmer i alle fløyer. Og vi er jo politiske i den forstand at vi tar opp sakene våre og slåss for sakene våre, og det er ikke tvil om det at mesteparten av de sakene som er slåst opp, enten det er arbeidstid, tariffspørsmål, sosial dumping, næringspolitikk, får vi mest gehør på partiene på venstre side, selv om heller ikke alltid er fornøyd med dem. Men vi vil ikke bevilge penger til dem, derfor penger får de ta for seg på annen måte. Og jeg tror faktisk at det norske samfunnet bør se på politiske partier som noe viktig for demokratiet vårt, og det bør være det offentlige sin oppgave å finansiere dem, alt ut ifra oppslutningen klarer å få seg.